Nå har jo MDG gjort et brakvalg. Hvordan føles det å være en del av den gjengen her? Kan det beskrives i det hele tatt i bare en setning? Det så fantastisk å være med på. Det helt utrolig. Du fornøyd med innsatsen dine medlemmer har gjort så langt? Jeg synes det har vært en fantastisk flott innsats av alle medlemmerne i MDG. Og spesielt ser det ut til i Porsgrunn har det gjort et veldig, veldig flott valg, og vi i Skien har også gjort et rimelig godt valg. Dere jo begge valgt inn i posisjoner nå. Nå skal ord bli til handling. Hvordan ser dere på den oppgaven? Det blir veldig spennende. Kan virke litt sånn ukonkret i utgangspunktet, fordi det har veldig mye med grønn næringsliv å gjøre. Så når vi sier at vi skal følge grønne skifte med innhold, da virker det veldig sånn ukonkret. Men det som vi vil ha, i hvert fall på fokusplan, vi vil ha et nytt utvalg som dreier seg om miljø og innovasjon. Vi vil ha en miljøvernrådgiver i ledergruppe, slik at miljøet virkelig kommer, blir sjefssak, kan du si. Og det andre det midler, økonomiske midler som må tilkomme grønt næringsliv. Så da må grønne gründere må få bedre betingelser. Hvordan har det vært i dag å stå og se på stemmene som har kommet inn på TV-skjermene? Det har vært en del følelser, det må jeg lære om. Jeg har vært veldig glad for vores egen del. Jeg ser vi litt gru på resultaterne fra skien, men det får være, og det er et demokratisk valg, og så må vi jobbe med det fremover de neste 4 årene, og så må vi se, hvad det bringer.